So we are currently in one of the labs which turned into a factory for producing NTNU's corona test kits the last year. And then this was a very hectic period where we were churning out bottles and bottles of magnetic beads from this very lab. Så vi har nå etablert et firma som heter Live Scientific, og det er dem som har lisensiert den teknologien som vi utviklet under koronapandemien. Vi har en teknologisk plattform her som kan anvendes innenfor mange forskjellige områder. Så her står vi foran et potensial til en ny unicorn i norsk sammenheng. Ja, altså en bedrift som kan komme opp i milliardomsetning på sikt. Så har jo dette også bidratt til mye mer grunnleggende forskning innenfor bruk av nanoteknologi inn i medisin. Både diagnostikk, men kanskje også i behandling. Og også utover det i andre sektorer som marin, landbruk og som forskningsverktøy. Så det samarbeidet som ble etablert, som er veldig tverrfaglig, det gir jo noen synergier som er veldig interessante. The research group has also grown with many more new interesting people from different backgrounds, and a lot of interdisciplinary work has now just started after the Corona project. So it has exploded in terms of new ideas, new innovations and new projects.